20. april 1995. Ja. Da skal jeg vise deg disse to. Det to album som jeg har laget. Og det første fra India og Nepal. Aha. Vi dro via Paris til Delhi fra Oslo. Mm. Det var i slutten av september 94. Så skal vi se. Dette det første stedet, det Delhi. New Delhi. New Delhi. Og ja, her det ikke helt i rekkefølge. Rekkefølge, ikke alt sammen i hvert fall. Nei. Men her ser vi i hvert fall Giri på Frukttorg. Mm. Og dette et bilde fra Nehru Memorial. En park rundt et universitet. Mm. Hvor det var en norsk jente som var gift med en indier som vi besøkte. Får se bildet av henne siden. Ja. Hvordan var det du fikk vite om disse her personene? Jo, hun, Siv, kjente vi gjennom, eller jeg har fått med adressen hennes fra en venninne i Norge, ja. Som jeg kjenner, som kjente henne. Ja. Så da oppsøkte vi dem, og det var hyggelig. Mm. Dette fra Youth Hostel i New Delhi. Mm. Vi hadde først en veldig dyr overnatting, alt for dyr. Mm. Og så hadde vi en veldig dårlig overnatting, eller sånn litt kott, nærmest. Og så fant vi dette Youth Hostel, da, hvor det var ganske trivelig. Ja, hvor han er filmprodusenten. Ja, Romesh. Jeg bodde han der, eller? Nei, han bodde ikke der, men det var da vi bodde der at vi traff han. Ja, han var liksom innom. Ja, eller vi traff han på en restaurant. Ja, ok, selvfølgelig. Så dette, er, og dette var Nina som vi traff en av de første dagene, og som vi reiste med i Delhi og Dharamsala. Mm. Men her så bodde vi på, jeg bodde på gutterom, og Giri bodde på jenterom. Det var sånn det var på Youth Hostel der. Ok. Så her ser du to unge filmstudenter. Mm. Eller de drev og lagde noen dokumentarfilm om en indisk forfatter. Ja. Så de satt der og noterte adresser, så jeg kunne besøke dem hvis jeg kom til deres del av India. Mm-hmm. For de var så ute og reiste. Det var sånn også de reiste i sitt eget land? Der, ja, og de var vel i del i forbindelse med det filmprosjektet. Ja. Så jeg ble invitert til å komme og se på en sånn dokumentar som de hadde laget om denne forfatteren av en bok. Mm-hmm. Men det fikk jeg ikke gjort. Her ser du fra rommet til Giri med to gamle damer som jeg ble kjent med. Og dette er også en ung pike som Giri ble kjent med på rommet sitt. Og siden kom da kjæresten hennes. Mm. Og han var da egentlig halvveis inne i et sånn arrangert bryllup. Ja. Som han ikke ville være med på. Okay. Og dette blir da et såkalt low marriage, eller kjærlighetsforhold i hvert fall. Ja. Som bryter med tradisjonen og arrangert ekteskap. Ja, hvor foreldrene bestemmer. Mm. Og hvor det skal være medgift, ikke sant? Så foreldrene til jenta betaler til guttens foreldre. Mm. Og av denne grunn så var hennes foreldre, eller først og fremst hennes brødre, var da ute og drepe han her. Mm. Fordi, på en måte, man skal ikke gjøre sånn. Nei. Så de var litt på flukt og ville helst ut av landet. Så. Her er det Romesia, som jeg sa, filmprodusenten som vi traff på en restaurant. Mm. Og han var da litt stor kar da, vet du jo. Ja. Hadde mange kjekke historier om seg selv. Som var, han var tidligere skuespiller og landslagsleder på Indias cricketlag. Mm. Så han spanderte middag og tok oss med rundt. Mm. Så her er det han med Nina, her er det meg og Giri og han. Hva slags menneske var hun igjen? Ja, hun var en norsk jente som vi traff på dette Youth Hostel. Ja, okay. Hun var ute og reiste på egen hånd. Mm. Så hun synes jo det var veldig ordentlig å få reise med noen, særlig i begynnelsen. Ja. Det er litt tøft, og særlig tøft å starte i Delhi da. Som jente alene. Mm. Så vi reiste da sammen en stund. Mm. Her sitter vi med Siv og Amit, norske jenter som vi hadde adressen til. Ja. Og de besøkte vi da på universitetet hvor de bodde og studerte. Mm. Og han har jo også selvfølgelig hatt da mye problemer med sin familie. Mm. Fordi han gifter seg utenfor sin kaste. Mm. Og med en utlending. Ja, utlendinger er de kasteløse i indisk. Ja, de er kasteløse, ja. Så det er altså, utlendinger er det laveste? Ja, det blir jo nesten det laveste. Så de ser på seg selv så mye høyere enn utlendinger, altså? Ja, de gjør jo for så vidt det, men jeg tror de har et dårligere forhold til
kasteløse indre, for det blir veldig langt nede. Mm. Vi på en måte, vi er jo ikke preget av å delta i det systemet, Nei. selv om vi etter deres system er kasteløse. Mm. Og inderne har veldig ofte respekt for utlendinger og synes det er spennende med folk fra Vesten og sånt nå. Ja. Ikke minst så kommer vi fra et land som er mye rikere og Ja. som representerer mye av det de ønsker seg da. Det er mange indre som drømmer om å reise ut. Så i hvert fall, men søsteren til Amit, han giftet seg i disse dager. Nei, hun giftet seg i disse dager. Og dermed må jo hans foreldre betale en svær medgift til datterens mann. Ja. Penger som de kunne ha tjent til på han når han gifter seg med en jente. Men de får jo ikke noe penger. Hun hadde truffet foreldrene, og de likte henne, men det var ikke så populært likevel. Altså, han får ikke noe, altså, det er ikke noe, de kan ikke kreve penger av norsk jentes mor foreldre, altså. Nei, er det galt. Men de, nei, de kan ikke kreve noen ting. Det er jo fri til å gjøre hva de vil. Det er bare brudd med tradisjon og det som folk flest vil, da. Her sitter vi på restaurant, eller på en klubb, åpnet av brittene, sammen med Romers. Her er Nina, da. Fikk vi spandert av middag. Her er vi på rikshåtur. Riksho er da en mopedis, eller sånn motorisert taxi. Ja. Mopedtaxi nærmest. Med overbygg. Så da... Her ser du bilder da, fra de forskjellige stedene vi besøkte. Ja. Jeg husker jo ikke hva noen av de heter, men jeg har skrevet ned her sånn. Vi besøkte Gandhi-museum. Saftarjang-tomb. Humans-tomb. Er det telefonnummer, eller? Nei, det er årstall. Eller når det er bygget. Åja. Oh, Jami Masjid, det er et bygge her, hvor det er plass til 25 000 mennesker i religiøse ansamlinger. Og Red Fort i Delhi har vi her. Det er også et mogulsk bygg. Og India Gate, Bahá'í-tempel. Bahá'í-tempelet, det er, jeg vet ikke om du har hørt om Bahá'í-religionen. Ja, de har jo templer, det er en sånn konstruksjon, relativt ny konstruksjon, sammenfatning av mange religioner. Så er det veldig sånn menneskevennlig og snill religion. Og de har Bahá'í-templer, jeg tror det er 7 forskjellige land, som med spesiell utforming, og den er da som en lotusblomst. Stilig. Og dette er National Museum. Som vi var rundt og tittet. Her var det noen bilder fra tiggebarn. Sånn som her ser en liten jente med en gutt på armen. Og de kommer da gjerne bort til rikshaw, for eksempel, når du stopper et lyskryss. Så de napper deg i napp på deg, og så ber en tigger om penger. Så tar du bildet av dem i stedet. Nemlig. Nei, vi ga jo til en del tigre, men det var litt vanskelig å få noe prinsipp på det. For det er egentlig aldri bra for et land at folk lærer seg til å tigge, og så blir gående å tigge i stedet for å prøve å gjøre noe mer fornuftig. Jeg har inntrykk av at de ville foretrekke å tigge enn å få seg noe fornuftig. Vel, altså, mulighetene for de fleste er jo veldig dårlige, da. Men du kan si i den dagen man plutselig kan tjene mer på å tigge enn på å drive en liten business. Altså, det er, jeg vet ikke hvordan det er i India, men i enkelte land så er jo det reelt. At man kan tjene nesten mer på å selge postkort enn å være i en seriøs jobb, da. Og jeg selger postkort på gata, eller... Så poenget er at ting blir sjeldent noe bedre av at folk lærer seg til å tigge. Det er jo... Og disse er jo da gjerne sendt ut av sine foreldre. Ikke sant? Og... Nei, så det er vanskelig å vite hvem man skal gi til og ikke gi til. Og vi prøvde en stund å ha som prinsipp at vi ga bare til folk som var invalid, eller altså med amputasjoner og sånt, som er... Som du ser ikke kan gjøre... Sannsynligvis ikke kan gjøre en skikkelig jobb. Ja, riktig. Men igjen så holder du da liv i dette med at enkelte foreldre vil ødelegge sine egne barn. Ja, lemlester dem for å få penger, ja. Så, men sånn som i Nepal, så oppfordrer de da turisten absolutt til ikke gi til barna som har begynt å tigge der så smått. De ber om skolepenn, eller godteri, eller penger. For det er jo... Ja, det ødelegger jo litt av motivasjonen for å gjøre noe mer
fornuftig, i den grad man har en mulighet. Ja. Så er det selv små tiggebarn, så selv ballonger. Tiggebarn? Tiggebarn. Ja, de selger i hvert fall noe da, så det er jo postkort som du har. Ja, så de får vi ikke kalle tiggebarn da, de selger jo. Så det er noen som selger andre, ja, som selger postkort eller ballonger og sånt da. Mm. Men i India var det veldig mye tyggere. I andre land som Vietnam og sånt, så var det mer av at de gikk rundt og solgte tyggummi og, og postkort og sånne ting. Så, ja, vi dro fra, vi dro da opp til Dharamsala, nord i India. Det er oppe i fjellene i Nord-India. Mm. Og det var ganske fint å komme dit. Ja, som du ser, vi kom dit 27.9. Ja. Og det etter en liten uke i Delhi, som var en veldig tøff start da, med forurensning og bråk og tiggere. Og folk hele veien som ville lure oss. Mm. Som særlig rikshjørsjåføren da, som vil ta oss til hoteller og sånn, hvor de vet at de får god provisjon. Mm. Så dit vi sa at vi ville, der sa de gjerne at det var stengt, eller stedet var brent ned og sånt. Ja, ja. Så det var i hvert fall deilig å komme opp til Dharamsala. Mm. Det var litt mer... Den liten... Ja, den heter MacLeod Ganj. Og kalles Little Tibet av India. For det er tibetanere som har kommet dit fra Tibet, som jo ikke lenger er fritt. Tibet i Kina. Så her bor da munkene og Dalai Lama. Ja. Og Dalai Lama flykter vel forkledd til og med over grensen. Ja. Så lenge holder de til her. Og det var vel du som fortalte meg om at han skulle på noe sånn student... ja, i Trondheim, ja. ...treff i Trondheim. Ja. For vi hadde jo lyst til å komme på gruppe audience med han. Ja. Som en svensk vi snakket med hadde gjort dagen før, da. Ja. Men den dagen vi ville treffe han, så var han da dratt i Norge. Ja. Så da var det for sent. Mm. Så, men i hvert fall var en, det var en fin temperatur der, friskt, uten å være for kaldt. Ja. Og disse tibetanerne var veldig vennlige. Hvor høyt er det over halvet her da? Ikke det ganske høyt? Det er vel en, ja, hvor mye var det? 1800? 2000? Mm. Kanskje. Her er det vårt Paljor Gakul Guesthouse, som vi bodde på, her oppe. Ja. Her ser du rommet vårt. Utsikten. Så der hadde fellesrom, ja. Hva? Fellesrom og dobbelt seng. Ja, nei, det var vi faktisk alle tre. Guri og jeg og Nina. Ja, dere reiste med henne fremdeles, ja. Mm. Så hun som tar bilder, da. Der er det Nina som tar bilder, ja. Mm. Nei, så det, ja, det hendte jo at vi... Sånn som her så bodde vi alle tre, ja. Ja, vi hadde jo alltid et dobbeltrom, ja. Ja. Men som regel da separate senger. Mhm. I den grad jeg lotserer. Her sitter en apekats. Ja. Her sitter tibetanermunker. Hva slags standard var det du satset på disse sovestedene? Var det hotell, eller var det mer... Nei, altså det heter hotell eller guesthouse. Ja. Og for en billig penge så får du et rom med common bath, som det heter. Mm-hmm. Hvor du deler bad og dusj med, eller dodusj med andre. Mm. Men vi betalte gjerne det lille ekstra for å få et eget bad. Mm. Og da hadde vi egen do og dusj, og det er jo god standard. Hvor mye er det for natta da? Nei, altså sånn som her så kostet det vel... Hva kan det koste ut? 30-40 kroner. Per person? Nei, til sammen. Åh, for to stykk? For tre. Eller nei, ja. Altså, ja, det var jo da tre som delte. Men ville det koste det samme hvis det var en, altså? Ja, det hender at du må betale litt ekstra for å være tre på et rom, eller... Ja. Men det er jo uten mat... Ja. Ja. Altså nå sier jeg anslagsvis, fordi prisene vi... Det kan ha vært 50 kroner også. Prisene varierte veldig fra sted til sted. Men... Sier i hvert fall til noenlunde koselig ut. Ja, dette var et veldig fint rom. Mm. Så som regel så var vi godt fornøyd. Det verste var når sengene var harde. Vi hente at det var bare sånn plate med et litt teppe på. Ja. Og det var litt ubehagelig. Ja. Så... Det var litt rikere del av India da, kanskje? Nei, det er ikke noe spesielt rik der. De hadde sine tiggere og greier. Så at sånn særlig ja, gamle damer uten fingre, som tydeligvis har hatt noen spedalsk sykdom. Ja. Så ser du bønnehjul. De går rundt og snurrer på dem, eller
De går da i den retningen og snurrer på hjulene. Ja. Og inni hjulene så ligger det masse bønner skrevet på papirlapper. Ja. Så de bes da automatisk når du snurrer på hjulene. Akkurat, de bes, ja. Automatisk bes. Ja. Så får du mange bønner på en gang. Her står en ku. Ja. Her står pilgrimer. De er ute og vandrer. Ja. På sånne religiøse ferder. Og de tigger jo gjerne da. Apekatt igjen. Det er en Rising Horizon Café som vi spiste mat på. Eller særlig frokost. Mye godt brød. Her sitter jeg og Nina. Skogstur. Her er en kirke vi besøkte den sent på kvelden. Og det var litt artig, for da var det... Kirke? Altså en kristen kirke? Mhm. Og da sto... Eller ja, det var vel katolsk, tenker jeg. Mhm. Og da sto det noen gravstener her, sånn litt på halvt hold, og det så litt sånn der spuke ut det hele. Og det var sånn der, ja, i skomringen. Og så gikk vi rundt og kom over en inngang, hvor det lå en matte, og det så veldig sånn trivelig ut. Og så... Det var norskt ut. Mm. Med litt sånn grantrær, eller bartrær. Nemlig. Ja, det var en del... Fikk en del norske assosiasjoner. Men så kom vi da til den inngangen, og så plutselig hører vi en bikkje som gneldrer grovt inn i gangen der, sånn. Og løp over gulvet og trakk etter seg svære kjettinger. Som var lenka med, og vi trodde den hørtes ut når den var på vei ut. Så vi fikk jo hjertet i halsen. Men den var nok innesperret. En god vakthund. Hva slags temperaturer var det oppi her, da? Ja, her kan det ha vært en... hva skal vi si? 25. Og kaldt på natten. Relativt kaldt på natten. Det vil si kuldegrader? Nei. Relativt. Nei, jeg vet ikke, jeg er litt dårlig med temperaturer, men... Sånn... Jeg kjøler på natten sånn at ellers vi la på deg teppe, liksom. Ja. Ellers så kunne vi ligge ofte bare i lakenposen. Ja. Så ble det da munker igjen. Det var første dagen vi var der oppe, så ble vi med på et stort... Sånn fakkeltog, holdt jeg på å si. Vi gikk med lys. Det var... Ja, her ser det litt mer kinesisk ut, jeg. Tibetanere. Og det var da til minne om døde tibetanermunker i Tibet. Så gikk vi en lang rekke gjennom skogen. Gjennom skogen? Ja, ut i skogen. Og det så endte vi opp ved et tempel. Her ser vi står alle med lys i endene. Til minne tempel. Om denne avdøde munker, tibetanermunker. Så var det en munk da som holdt tale her oppe. Så det var en artig opplevelse. På indisk? Eller på tibetansk? Tibetansk, ja. Her ser du, ja, noe forskjellig. Det var noen små bilder av barn. Dette er svensken Viktor, som var lege. 30 år gammel var han vel. Og han ble vi også kjent med. Og her er det en dag hvor vi gikk opp sammen med han og Nina. På toppen av et fjelltopp som heter Trion. Så... Fremdeles det er Little Tibet, eller hva det er for noe. Så det gyrer meg opp i et tørt tre. Mm. Noen damer, jeg ser det typen drakter de har, da. Ja. Så... Det var altså Dharamsala. Og vi dro... Altså, mens vi var der oppe, så fikk vi jo rykter om pesten, som man mente var i India på den tiden. Som siden visste seg mest være rykter. Og, eller altså mest hysteri da. Men i hvert fall vi hørte så masse snakk om stengte grenser og karantene og alt mulig. Så vi var litt usikre på situasjonen. Derfor ble vi der veldig lenge og så den an. Hørte på rykter og leste i avisen. Så endte på at vi bestemte oss for å dra ut av India før planlagt. Og til Nepal. Og så heller skjønner vi skulle dra tilbake til India siden. Så da bestemte vi oss for det. Men på veien da til Nepal, så dro vi innom Agra. Først en tur innom Delhi igjen. Agra Margarinfabrikk. Ja. Ja, da dro vi først tilbake til Delhi, hvor vi hilste på Nina, nei, på Nina, sier jeg. På Siva og midt igjen, ja. Og da fortalte vi oss om de desperate tilstandene som har vært på universitetet her en stund. Hvor vi alle hadde gått rundt da med munnbind og masker. Ja. Og folk hadde sittet i grupper og grått sammen. Og vært veldig redd for rotter. Ja. Fortalte jeg forresten i Delhi. Fortalte jeg deg om Delhi? Nei, jeg har ikke snakket med deg, men jeg sa filere. Hva da? Nei, altså det var sånn...
Når vi gikk og skulle fra et sted til et annet, så prøvde vi å ta en rickshaw. Og så var det nesten umulig å få dem til å ta deg dit de ville, fordi de skulle Ja. kjøre deg til andre hoteller og sånt noe. Og vi leste boka vår om en som hadde en gang fått et anfall i en sånn rickshaw. Altså han hadde blitt dårlig da, og måtte rett til lege. Ja. Og så hadde han sagt til rickshawsjåføren at han må ta meg til et sykehus. Ja. Og da kjører han ham til en butikk. Og så sier han, nei, du må få meg til et sykehus. Eller jeg må til en lege. Ja, det er en lege der inne, sier han. Og prøver å lokke han inn i butikken for å få den provisjonen som han får når han får turister inn i butikken. Og selv når vi fant ut at vi måtte gå fra et sted til et annet på egen hånd, og bare bruke boka vår, altså bare vi stopper opp og bruker den der guideboken, så strømmer det folk opp rundt oss og står og setter fingeren inn i boka og peker på kartet og sånt noe, selv om vi ikke skjønner kartet. Og liksom skal blande seg opp i det da. Og så kommer rickshawsjåføren igjen og begynner å spørre, hvor skal du? Hva skal du der, ikke sant? Ja, men togstasjonen er stengt, du må bli med meg til et reiseselskap som jeg kjenner til. Og det var så umulig, altså, å unngå mennesker der. Så nå befinner vi oss i Agra. Og dette er Fatehpur Sikri, som er mogulenes hovedstad. Eller var, fra 1570 til 1586. Eller altså, det var vel ferdig i 1570, og så bodde jeg der i 1586. Og det var ganske stort og mektig, masse byggverk. Og det fikk de altså gleden av bare i 16 år. Og så ble de jaget ut av noen andre. Eget sjakkbrett på Ja. bakken. Stor sjakkbrett. Jeg antar at det er moderne innlegg. Ja. Men jeg er ikke sikker. Jeg vet ikke hvor gammel sjakken er. Det der sjakken er gammel. Det er kinesisk, det. Ja. Okay. Her er Taj Mahal. Har du kanskje hørt om? Nei. Det er Indias mest kjente bygg. Oh. Det er Indias Eiffeltårn. Det du ser i bakgrunnen der? Her. Og der, ja. Den er bygget av Shah Jahan. Han var en mogul. På 1516-tallet en gang. 1631. Og den er til minne om hans kone. Og det er litt spesielt, for det er sjelden at damer får så store, eller i hvert fall var, da. At en dame fikk et så stort bygg hevet over seg. Når var det liksom engelsk kolonitid var? Var det etter det, eller var det imens? Det var etter. Ja. Det var ja, nei, det var etter. Altså, Det var 1600-tallet sånn? Ja, dette var på 1600-tallet. Nå leste jeg om hele denne britiske perioden i India. Taj Mahal, ja. Taj Mahal, ja. Altså, den strakte seg jo langt, da, og det var jo mange faser i den britenes tid i India. Men når var det endte igjen, da? Når var det britene gikk ut av India? Det var jo 1940-50 eller noe sånt, da. Det er så koselig bilde. Ja, dette er Agra Fort. Så her ser du forresten, dette er Taj Mahal igjen, hvor Gyri sitter, og så står det en annen som ligger indre rundt og ser på henne. Og står og glor. Ja. Litt Mener du morsomt. det? Ja visst. Du bare satt der tilfeldig? Ja, det kunne gjerne begynne med for eksempel at en går og prater til oss, det er en annen indier, prater til oss på engelsk, og så blir det interessant, så står det mange som står ute og ser på at det skjer. Og så, når han er ferdig, så kan de bare bli stående. Eller de bare samler seg opp. Du har ikke sett europeere før, kanskje? Altså, dette er sannsynligvis da indiske tilreisende fra landsby og småbyer og sånt noe. Så de ser jo mye mindre til turistene enn for eksempel folk i Agra. Akkurat. Så det er nok særlig de som syns vi er Er interessante. det storbyen i Agra, eller? Ja, det er en ganske stor by. Oslo eller noe? Det tør jeg ikke si. Men det er ikke noe fin by i hvert fall. Vi var ikke mye rundt der. Det er liksom Taj Mahal som gjør at folk kommer dit. Ikke like stor prikk som Delhi på kartet i hvert fall. Og da var det at vi dro til Nepal. Det er en ku som blir kasta opp i søpla. Ser ut som den blir henslengt Ja, opp nemlig. mellom all annen søppel. Vraker. Ja, den ligger oppi Dette er Katmandu, da. Ja. Og ja, det er jo en ganske forsøplet by også. Hvor Og er det? forurenset, akkurat som Peke, peke. Delhi. Men Delhi er verre. Her ligger Katmandu. I Nepal, ja. Sånn ligger Nepal. Nord for India. Så her er det bare litt bilder rundt fra byen. Så er det en som står med masse fugler. Og dette er Hva er Hva? forskjellen på Katmandu og India? Merka du noen særlig forskjell, eller er det ganske likt?
Vel, det er Eller er det mye, mer kinesisk? som er likt. Nei, det er jo et eget nepalesere, liksom. Eget folk. Ja. Men nei, det er ikke så ulikt India. Det er det ikke. Men de har ikke vært med i kolonitida til England, eller hva? Nei. Det har de ikke. De var ikke blandet opp i det. Så de hadde valget der da vi var der. Her hadde de da laget enkle symboler for analfabetene oppe i fjellene. Sun, som både kommunistpartiet, og Tree, det var noe konservativt parti. Og så de tegner vel bare en sol, tenker jeg, om de stemmer kommunistene. Og det var faktisk kommunismen som vant valget, leste vi siden. Så det var ganske oppsiktsvekkende. Her står Gyri og ser på souvenirs. Der var jeg på en konsert i Kathmandu. Det var noen ungdom som stod og spilte. Rundt til byen. Så de selger kniver og hatter og mye rart. Særlig i de områdene som er populære for turister. Det er jo på en måte et eget lite turistområde i Kathmandu. For vestlige trekkere. Folk som skal opp på trekking i fjellene. Og enhver Trekking, ja. trekking, ja, fottur, fjelltur. Ja. Og enhver by har jo egentlig sitt, som regel sitt billigområde da, som blir et sånt turistområde. Ja. Eller backpackerområde da, for disse billigturistene, sånn som vi var. Eller lavbudsjetturister. Så det blir alltid liksom et senter da, hvor det er lett å treffe andre turister. Pumpernickel Bakery, som hadde meget mye god mat, bakmat, EU-valg. bakvær. Dette er på norske konsulatet i Kathmandu, hvor Er vi Kathmandu stemmer. hovedstaden i Nepal, kanskje? Akkurat. Så der stemte vi da. Jeg synes, bør Norge bli medlem av EU, ja eller nei? Hva stemte dere? Og vi stemte ja. Begge to? Ja, og du? Jeg stemte ja. Ja, kanskje vi kan krangle om det. Så var det litt morsomt for deg, jeg skal kjøpe fjellsko til Nepal-turen hjemme i Oslo. Så snakket jeg med en gutt som jobbet i butikken der. Og han sa at han skulle snart til Nepal selv, for moren hans jobbet på norske skolen der, og konsulatet. De to ligger rett ved siden av hverandre. Og så snakket jeg med denne damen da, som fylte ut, eller som hjalp oss med stemmingen. Og så sa han at hun snart skulle få besøk av sønnen sin. Og da spurte jeg, jobber han i sportsbutikk i Oslo? Og det gjorde han. Så da kunne jeg fortelle henne at jeg hadde holdt på å kjøpe nepalsko av sønnen hans. Her oppe i Monkey Temple, buddhistiske templer, så hadde jeg alltid to øyne som er malt på. Det er liksom Kathmandu fra oven. Ja, Kathmandu fra, sett fra Monkey Temple. Ser litt souvenir iblant. Jeg synes jeg ble litt fascinert av mange av de. Her er det sånne gullmasker og sånt noe. Men én ting alene gjør seg ikke så mye, så jeg valgte heller å ta bilde av alt sammen. Billigere òg. Og her er vi sammen med en engelsk Jaguar-designer som heter Dave. Jaguar-designer? Ja. Først så traff jeg han i Dharamsala i Nord-India. Og så traff jeg han på trekking i fjellet. Og så traff jeg han i Pokhara i Nepal. Og så inn i Kathmandu igjen. Så han og veldig mange traff igjen sånn mange steder, da. Overraskende mange steder. Her er vi sammen med Dave på et slags mini-Varanasi. Altså, de har en liten hellig elv her. Hvor de også brenner de sine døde. Som går i elven, da. Her ser du likbrenning. Så hives det elven der, og så er det garantert plass i himmelen. Det er en sånn seremoni, det er en annen likbrenning. Ja. Men de fleste her oppe er bare tilskuere, eller folk som henger rundt og ser på. Bare noen få slektninger som står rundt her. De to her er hellige menn. Hellige menn, ja. Ja, de ja. Altså kaller noen seg tiggere holy. av aller laveste kaste. De kaller seg hellige menn. Og jeg tror i dag så lever de vel gjerne på å bli tatt bilder av sånne som oss. Og kreve penger for det. Tiggere og laveste kaste, ja. Her er det meg og en Buddha-figur. Ja, likheten var slående. Ja. Og så var det noe dragefestival her, hvor alle barna drev og sendte opp drager. Så her ser du en av de guttene. Så dro vi altså på trekking
på Annapurna around Annapurna, het den ruten vi gikk. En sånn 17-dagers tur omtrent. Men du, med bagasjen, må du ha hatt med en haug med bagasje? Vi hadde med mye bagasje. Ja, nei, jeg har ikke en haug, vi hadde en 17-18 kilo vei. Ja. Så når vi da skulle ut på trekking, så la vi fra oss en del ting vi ikke trengte. Ja. Og så kjøpte vi med noen varmeklær, som vi da siden sendte hjem etter den trekkingen. Okay. Så fra 18.10. til 3.11.94 var vi på trekking. Mm. Sammen med noen to norske søstre og to norske kamerater som vi traff på første dagen i Bessie Sahar. Mm-hmm. Så du avtalte med på forhånd? Og... Nei, vi bare traff dem tilfellig, og så lagde vi oss. Eller så gikk vi sammen da. Mm. Stein, Paul, Anita og Mai Kristin. Så det er bare gåing altså? På fjellet nesten en måned? Ja, 17 dager. Så, og da er det, da følger vi en rute som er mye godt da. Mm. Så det, vi bruker en reisehåndbok hvor det står sånne anbefalte dagsruter og forklaring på hvor man skal gå. Mm. Og så ser man jo hvor andre vandrere går inn. Det er jo ganske mange som er ute og går der. Mm. Og går man feil, så er det gjerne noen innsatte. Det er sånn alle turistforeningen i Norge har ja, fotur i Jotheim og sånt. Nettopp. Og sammen med at man stopper opp på hytter og sover og spiser der. Ja. Så... Og hvis man går feil, så er det gjerne noen innfødte som ser deg, og som sender deg på rett kjøl. Men gjengene bare tar av stilling. Nei, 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 nei. Nemlig. Jeg ser meg ved en foss. Mm. Giri. Med sekk. Der sitter vi da, gjengen. Mm. Anita, Mai-Kristin, Stein og Paul. Ja, vi kjente de liksom hverandre fra før, eller? Nei, de hadde også truffet hverandre. Altså, de to søstrene hadde truffet de to kameratene ja, okay. i Kathmandu. Ja. Så vi kjørte av buss fra Kathmandu til Bessie Sahar, hvor vi startet trekkingen. Ja. Og nå er vi da i gang. Vi begynte på 800 meter Bessie Sahar. Mm. 800 meter? Ja. Ikke mer? Ingen Nepal? Ja. Hvis du trodde det var startet på omtrent 3000 eller noe. Ja, det ble det. Neida, så galt er det ikke. Mm. Og så i løpet av turen så kom vi da mot et pass som er opp på 5400 meter mm. og ned på andre siden. Så nå kan vi da følge oppover. Her, ser du, her sitter vi og slapper av. Da hadde vi sånne stenbenker mm. hvor du kan hvile sekken. Hvile sekken, ja. Ja. Ikke hvile deg, altså. Ja, eller du. Nemlig. Og det brukes også da de lokale bærerne som har sånne kurver og greier på ryggen. Mm. Her sitter vi inne og spiser igjen. Ja, nordmenn alle sammen, sier jeg. Ja. Ja. Evelig båret. Mm. Så det er risåkere. Barn. Tre barn som driver derlig å løse på hverandre. Ja. Og her ser du da... En fabelig natur. Mhm. Her ser du da... Var det sånn som penvær hele tiden, ser du sånn? Penvær? Ja. Ja, det var det grunn. Stort sett. Litt mer oversikt ut der, kanskje? Mer oversikt, ja. Her har du... Vi hadde en del sånne fine... Indiana Jones-bror. Ja. Hengebror. Og her ser du... Vi var 16 år selv da, men disse jentene for eksempel, søstrene, mm. hadde hyret seg bærer. Oi. Akkurat. Så, 17 dager. Ja. Og det kostet jo ikke så alt for mye. Men allikevel en god pris for han da. Ja, altså han var jo... Han kunne jo ikke vårt språk. Eller han kunne ikke engelsk. Nei. Han var ganske liten og beskjeden. Uh-huh. Det var noen andre som hadde guider som snakket engelsk og som var litt mer sånn frem på og kule og styrte uh-huh. showet. Okay. Det var litt mer slitsomt. Uh-huh. Så de var veldig heldige med han. Ja, så det kunne ikke være en fordel av og til at de kom med litt opplysninger om at ja, jo, da, jeg ser dere og så videre. Jo da, men de tok litt for mye styring da. Uh-huh. Så de ble litt for meger. Jeg ser det da lokale bærere. Og de bærer opp da ting til sine landsbyer og sånt nå. Her ser du, de bar sine egne ting, og det var også egne portere som hadde som jobb å bære opp ting som de selger på tehus og gjesthus og sånt nå. Mm. Han her for eksempel bærer da tre kasser med cola, mm. og det er rimelig tungt. Mm. Og de har skikkelig tunge bører iblant, og trasker opp hvor de bare klikklaker, mm. eller barbent noen ganger til og med. Mm. Og dag etter dag. Guri som står og dusjer seg i en varm kilde. Og så fikk dere vaske klær da? Ja, det var på de stedene vi overnattet, så da
Kunne enten levere til laundry service, hvor de vasket det for oss, eller vi tok selv bøtte og såpe og skrubbet det. Her er en police checkpost de har som med jevne mellomrom, hvor du skal vise at du har betalt trekking permission. Det er en sånn lisens du må ha. Som du Så det er ikke bare gå, altså? Nei, du må ha den fordi det er noe med å ha kontroll på disse naturområdene og sånt. Og pluss at da tjener du litt på turismen på den måten. Pluss at når du sjekker inn på sjekkpostene, så vet man da hvor du sist var hvis du plutselig blir borte. Her står jeg og tester ut bæresystemet til han lille bæreren. Og dette er en dame som jeg hadde spist mat hos. Spist mat hos? Hjemme hos? Nei, eller altså sånn, hun hadde da et tehus eller noe sånt, hvor vi stoppet opp og spiste vår mat for lunsj. Ja, riktig. Landsby. Sted å drikke vann. Svimby. Og vi er nå oppi, her er vi kommet til Pisang, som er 3200 meter over havet. Pisang? Pisang. Pisang. Mm. Og det var 3200 meter over havet, ja. Begynner å hjelpe litt her. Begynte å bli kaldere og fått på seg litt mer klær. Ja. For vi begynte jo i jungel, nesten. I litt tropeskog. I shorts og t-skjorte. Så var det bare å klær på seg etter hvert. Fått på en lue og frisk. Men altså, når det blir så her, må vi ikke litt pusteproblem etter hvert, da? Fortsatt sliten også. Oppe på toppen, over passet som gikk over 5400, så er det jo halvparten av oksygenmengden som du har nede ved havet. Eller enda mindre. Og det blir jo mer andpusten, ja. Mye fortere andpusten. Men man vender seg jo til det. Kroppen vender seg til en grad til det. Da har vi kommet til Manang. Der får vi en del. Manang. 3350. Det var en liten legestasjon hvor vi fikk informasjon om høydesyke og sånt nå. Hvordan symptomene er og når man eventuelt må snu. For de som presser seg oppover til tross for sterke symptomer, som oppkast og sånt nå, det er gjerne de som stryker med. Og da tar vi gjerne da en tur før vi legger oss, så tar vi og legger fra sekkene og går litt høyere opp og så ned igjen. Som er bra kur mot høydesyken. Eller for å vende seg til høyden. Jaha. Du går litt opp i høyden litt igjen? Ja, så at du sover på et punkt lavere enn det du, høyeste du har vært. Ja, sånn ja. Så her går Agiri. Her ser du smelt vann fra en isbre. Her sitter jeg oppe i fjellene. Det er de du ser bak her. Her sitter jeg, jeg fant en liten stenlandsby. Det er vel sånn til bruk for gjetere om sommeren eller sånt nå. Der er vi gjengen igjen da. Ja. Var det sånne små rasteplasser rundt omkring, eller? Ja da, eller altså det var jo... Ser ut som sånn bord og stol. Ja, men dette var da tilknyttet til et spisested. Ja, det var det vel, ja. Men maten som ble solgt på disse... Eller i India generelt, den pale generelt, fikk dere kjøpt noe dere var vant til å spise, eller var det mer sånn sær mat som dere ikke kjente til? Nei, altså du kan jo alltid kjøpe kjeks og frukt og kjøpe deg noe brød og syltetøy, ikke sant? Du kan alltid finne noe, men spiser man på restaurant, så... Ja, de har jo en del europeisk lignende retter også. Men det er jo... Det blir jo en annen matkultur, helt klart. Ja. Med tanke på både ingredienser og krydder. Ja. Så... Og det er også spennende selvfølgelig at maten blir litt annerledes. Ja, jeg synes vi fikk mye god mat, og rimelig er det jo. Så er det en jakkokse. Ja. Det går gammel dame og samler møkk. Nei, ser du da, dette er Torung Pedi. Siste stans før vi skal overpasse. Så da er vi litt spente. Her sitter vi i... Ja, det er et pass, altså det var... Da måtte du jo veldig høyt opp. Ja, 5004. Så da skal vi en stigning på 1000 meter opp og 1600 meter ned igjen på andre siden. Akkurat. Og det var litt spennende fordi en del må snu på grunn av høydesyke. Og det er en ganske slitsom dag. Men jeg sitter i hvert fall i matsalen da på det siste stedet. Her ser du kjøkkenet. Kjøkkenet var ganske primitive, men de hadde avanserte menyer og serverte mye nydelig mat. Her ligger jeg da og skal sove. Det er en annen... Gravhule. Jesu gravhule. Ja, nemlig. Jeg sto opp neste dag. Her er det bare... Puta det igjen fra, ja. Ja, nemlig. Kjenner det igjen. Det er puta mi, ja.
Sov du med lue på, ja? Ja, der gjorde jeg det. Det ble det ganske kaldt om natta, kanskje? Det ble... Jo høyere opp, jo større temperaturforskjell, kanskje? Ja, nettopp. Så der var det rimelig kaldt om natta. Mm. Og særlig hvis det blåste litt på toppen av det, så var det ganske kjipt. Ja. Her er vi på vei da, dagene som vi skal overpasse. Akkurat. 5004 på det meste. Ja, Torun Lapass er det vi skal over. Her ser du, det er en del andre som er ute og går også. Ja. Jeg fant jo noen andre skandinavere eller europæere som du stod og følge med. Nei, de norske vi traff var vel de fire vi gikk med. Ellers ja. Så traff vi mest andre nasjonaliteter. Mm. Engelske, franske, Kanada. Ja. Alt mulig. Inderhold? Nei. Nepalere selv som gikk i sitt eget land? Nei. Ikke nepalerne vi traff var da bærere og folk som skulle til og fra landsbyer og de som bodde der opp liksom. Mm. Ikke nepalske turister. Ja, kanskje en og annen. Ja, er det sjeldent at, at nepalerne selv er turister? Eller indre kanskje selv er turister? Det er kanskje... Nei, altså sånn som i India, når vi bodde på det youth hostel, så var det jo mest andre indiske turister vi traff. Ja. Men altså inderne generelt, vi traff jo stort sett indre som hadde sett mye mindre av India enn det vi hadde gjort. Mm. For de har jo en dårligere økonomi og mindre mulighet til å reise rundt. Ja. Og det samme gjelder jo Nepal, et veldig fattig land. Ja. Men en og annen rik nepaleser kan vel ta seg en tur i fjellene her. Ja, ikke så fryktelig rik, men ja. Du gikk med ski og stod på ski her da, så er det snø og greier i. Nei, vi var faktisk ikke borte i noe snø, annet enn det vi så opp i høydene. Mm. Det ser kanskje nært ut, men det var et stykke av gårde. Mm. Jeg ser på 5005, altså, så gikk det ikke opp i snø. 5004? Ja, 5004 min. Nei, der kunne det godt vært snø. Mm. Når det er mye snø der, så er det til og med tider hvor det er vanskelig å forsere passet. Mm. Men det var snøfritt der da vi var der. Men det er snø da senere på året da, på vintertiden. Ja, det kunne også vært på den tiden. Jaha. Men i vårt tilfelle ikke. Mm. Så det vet man aldri. Her ser du, jeg begynner å bli litt sliten. Og litt, jeg begynte å få hodepine da. Mm. Først tenkte på øyesyke. Mm. Og ble etter hvert litt småkvalm også. Mm. Og da passerte vi et minnemerke i stein hvor det sto «Here died Nick». Akkurat. 27 år gammel. Herlig. «Travelers beware». Altså, hodeskaller og bein. Så akkurat da følte jeg meg litt uggen. Mm. Men her har vi da nådd toppen. Mm. Så her har de noen vimpler og sånt som markerer at det er toppunktet da. Mm. Og der fortærer jeg en Snickers. Mm. Ja, så det er sånn typisk internasjonal sjokolade. Ja, Snickers fikk vi over hele verden. Mm. Eller over hele Asia. Det er jo sånn japp. Eller den heter den, Mars heter den. Mars, ja. Den har sett den en gang. Bounty. Cola, Hansa Øl. Jeg er på vei ned på andre siden. Mm. Var det bratt? Noen steder så var det bratt. Mm. Noen steder så, og særlig når vi skulle ned her, så var det skikkelig bratt. Så det var en kjempepåkjenning for knærne. Ja. Nedover og nedover og nedover. Ruin? Mm. Ruin. Jeg sitter gyr i. Vi har et genser og lurbilde. Første stans etter passet. Endelig fremme. Gleder seg litt her, ja. Blir det varmt her da? Ja da, det var litt varmt igjen. Er det på 1600 eller var det det var? Nei, vi hadde gått... Eller vi er på 5400 minus 1600. Åja. Oh, som blir... 3008. 3008, ja. Her står jeg og vasker klær. Gyri sitter og spiser. Mm. Her ser du tibetanerbrød, sånn smultbrød, som var meget godt. Mm. Og noe suppe. Smultbrød? Altså sånn som ikke blir fett og... Ja, eller det blir som en sånn smultring, da. En luftig smultring. Mm. Så det er jente med fine... Ja, det blir gråbrød og kneipbrød, er jo en norsk fenomen, har jeg skjønt. Det finner du omtrent ikke i Europa engang. Nei, det er vanskelig å finne skikkelig godt grovt brød. Mm. Her sitter en jente med fine musefletter. Her ser du noen huler hvor mennesker bodde en gang i tiden. Så jeg peker på et fjell. Mm. Begynner å bli litt varmere igjen da. Ja. Her er vi på vei ned i en landsby til Jack Hotel, hvor vi lunsjet. Ja. Der hadde jeg en svær utstoppet jakkokse. Mm. Og så er vi ned i Tatopani. Ja. Herlig bilde. Ja. Her er vi meg da som sitter og skriver dagbok. I bakgrunnen så ser du bildet av en indisk filmstjerne. Akkurat. Det ser ut som en frosk. Selv han lille hjelperen, eller han lille bæreren til de søstrene, måtte le av den plakaten der. Klart. Her er vi giret på vei over en bro.
over en elv. Her står jeg og slapper av. Eller hviler i en landsby. Hviler sekken. Og så var det damer som gikk rundt iblant med sånne svære kvaster og høy. Så det så ut som levende høyballer. Som gikk rundt. Levende høyballer? Ja, når du så særlig når du så den bakfra, så så det bare en svær høydott som beveget seg rundt i landskapet. Ja, akkurat. Her står en liten bærergutt. Og så har vi gått, vi har mistet litt følge, eller kommet litt fra hverandre da, vi i den norske gjengen. Jo. Men endeligvis har vi samlet oss igjen her. I en by hvor vi spiste. Skal dere stige igjen til 2008? Ja. Og ned igjen. Nemlig. Opp og ned. Opp og ned. Så det var en litt drøy tur oppover igjen. Og den, ja, her er vi på vei oppover. Små barn. Gjerne, de små jentene går gjerne alltid bære sine mindre søsken på ryggen. Så det er en pokelrygget gutt. Muller, som de jo brukte til å frakte ting. Her ligger en bærer og slapper av. Så det er sekken hans. Og oppe på toppen av, hva kalte vi dette punktet da? Som var litt opp igjen. Gorapani? Gorapani. Der var det et utkikkspunkt som het Punhill. Hvor vi gikk opp for å se på fjellene. Da så du alle fjellene rundt i soloppgang. Så jeg ser det da. Jeg kan se på de først. Da kom de sakte da til syne i soloppgangen. Det var et pent syn. Det ser veldig norskt ut. Det var... Det er jo en Geiranger opp igjen. Ja, nettopp. Og her ser du Giri. Med frodige blomster i forgrunnen og snedekte fjell i bakgrunnen. Ja, det var det Giri sa også. Akkurat om det motivet der. Ja. Så Giri. Og nedover, da, på vei nedover igjen, så er det sånne... Har de pyntet med blomster og greier. Ja. I forbindelse med en festival. Blomsterkranser. Og på vei ned, da, så ble jeg syk. En natt, skikkelig kvalm. Eller allerede her oppe på denne forbindelse, så var jeg ganske kvalm og kastet opp en del. Høydesyke, eller? Nei, nå var det bare noe mat som jeg ikke hadde tålt. Så da ble det en ekstra hviledag hvor jeg slapp da litt her. Måtte dere ha en del vaksiner før dere dro? Ja, mange vaksiner. Fem forskjellige, tror jeg. Turen er over. Og vi tar buss til Pokhara. Si litt, er det trappetrins... Ja, det er sånn for å... Holde på vannet, ikke det? Holde på vannet, ja. Og det er menneskelagd. Her ser du oppover hele. Her er vi i Pokhara. Der var vi fra 3.11. til 6.11. 94. Er det riskorn her, eller? Risjokker. Her ser du griser i vatten. Risene er uten G? Ja. Ja, nettopp. Ris og giris. Her er gris til vann igjen. Pokhara. Dette er vårt Shiva guesthouse i Pokhara. Og her traff vi da igjen Stein Morten, som vi tidligere hadde truffet i Dharamsala i India. Og han presenterte oss for et norsk par. Som kom fra Oslo. Og disse traff vi da tre forskjellige steder i India siden vi dro tilbake til India. Her er da søstrene, og her er Stein og Paul. Så vi hadde en del middager og slappet av i Pokhara. Fra Pokhara dro vi tilbake til Kathmandu. Og fra Kathmandu dro vi over grensen. Kathpu. Over grensen til Varanasi. Eller til India da. Og Varanasi. Og gjennom Varanasi så går Ganges-elven. Som er en hellig elv. Ja. Her ser du noen bilder fra byen. Marked, hellige kur. Her er vi på Ganges-elven. Tidlig om morgenen med båt. Har vi da blitt rodd rundt. Sammen med noen dansker. Og her ser du de står og vasker seg i den hellige elven. Drikker av vannet. De drikker i elven, ja. Driver sine morgenritualer. Det er jo ganske urenslig, for lenger opp så driver de da og hiver ut aske og... Fra de døde? Fra de døde, ja. Og kuer og hellige menn og barn hives hele i vannet. Og det driver da forbi her.
Fordi, men de mener at vannet er helt rent fordi det er helling. Nei, jeg vet ikke. Jeg ser en ku. Sitter fire, En ku? Nei, tre fugler og napper bånd. Litt med stein? Ja, nei, ku. Ku-kadaver. Og jeg dør ku, ja. Ja, den ligger opp. Ja, den er hevet av. Ja, sånn, ja. I den hellige elgen. Fordi den er hellig. Du er på kveldstur. Nice. Nice. Her kjører vi forbi brenningsstedet. Hvor de brenner sine døde. Det blir en rolig elv, altså, så du kan padle mot, mot retningen. Ja, du ser ikke hvilken vei den renner i gang. Ok. Knappest. Så, og rett bortenfor der hvor de brant sine døde, så har de da teater. Da vi første gang kom til brenningsstedet var på natten. Da hadde de 7 bål der, og det var helt mørkt. Og jeg fikk sånne helvetesassosiasjoner. Når de sto der, da menn, egne menn, og roter i ilden, og pakker sammen, og sørger for at alt blir brent. Ja. Og vi så blant annet da siluetten av en skalle som stikker ut av et bål, eller av hodet da. Og så ser du, og så glødet det rødt ut av øynene, eller ut gjennom øynehullene. Så det var litt space. Sitarkonsert. Ja. Jeg sitter på toppen av vårt Ganga Guesthouse, da har jeg traff danskene. Og her ser du typisk mat da. Da har vi brød. Som vi river av i biter, og så dypper i forskjellige skåler med sånn grønns... Slags pitabrød? Ja, nanbrød. Det er bare mer vann, er det ikke? Det kan godt hende, i hvert fall. Det er veldig fikk godt. Fikk sånn i Israel, husker jeg. Det var kun mer vann og kanskje noe salt, vet ikke. Var det godt? Ja, det var veldig godt. Nemlig. Det jeg prøvde å lage selv også, men det var fremdeles godt. Ja vel, fremdeles. Jeg dypper av i forskjellige sånne spinatblanding, grønnsaksblanding og krydderblanding. Ja. Ost. Meget godt. Mhm. Her er vi på kino med danske Johan. Det er da kun unge indiske gutter som er å se på. Og vi synes vi hadde fått nok etter pausen. Du vet kanskje omtrent hvordan indiske filmer. Nei. Nei, det er mye, altså det er helter og det er skurker og det er sang. Altså plutselig så danser og synger heltene. Og det er mye kjærlighet og intriger. Og ganske enkelt, altså de masseproduserer jo filmer. Så det er jo kvantitet i aller høyeste grad framfor kvalitet. Og, men det gikk på indisk da, alle sammen. Ja. Det skjønte ikke så mye. Nei da. Men ja, vi fikk jo med oss i grove trekk hva det handlet om. Men i hvert fall, vi skulle gå i pausen, og da kom det mange indiske gutter løpende etter oss. Ja. Og sa at vi, nei, det må ikke gå, enda. Det er ikke ferdig. Det kommer mer. Ja, de var skikkelig indignert at vi skulle forlate da, midt i den spennende filmen. Her er det noe festival som, og da solgte de av en eller annen grunn sukkerrør i den festivalen, så gikk jo tygget, det var helt flist i munnen. Så det var hellig ku, de labber jo rundt i trafikken overalt. Så da drar vi til Rajasthan. Her ser du Rajasthan. Vi har en svær delstat på en måte da. Ja. I India. Men så gjelder det å finne, altså der besøker vi 3 forskjellige steder, og det første stedet er Pushkar. Det er da Pushkar by, og der har de sin hellige innsjø. Og mens vi var der i perioden 15.11. til 19.11., så var det Kamelfestival der. Og det er Indias største årlige festival. Det kommer 20.000 kameler, eller der omkring, byen for kjøp og salg. Og samtidig så er det da Fullmånefestival, som gjør at det kommer pilgrimer fra hele byen. For å bade seg her i innsjøen. I fullmånen. Ja, eller om dagen. Ja. Ja, eller om dagen og natten hele tiden. Så her ser du da, driver de på. Bader seg. Hva er det noen hellige menn det her da? Her er vi også noen hellige menn, ja. Og der ser du sånn fargepulver som de selger, som er da til å lage kastemerker og sånne ting. Her ser du slangemusikanter, eller slange, hva kaller det for noe? Skjønte du av det der kastemerkesystemet? Nei, ikke hvilken farge som tilhører, hvilken kast og sånt noe, det satte meg ikke inn i. Men, ja, det blir sånn overlegg. La oss for eksempel, jeg snakket med en gutt, som sa at når han sitter med sine venner, ja, den yngre generasjonen, de tror ikke så mye på kastesystemet. Det er endelig på vei ut. Jaha. Sannsynligvis. Det er flere som ikke har noe merke i pannen, sier jeg. Men, så når han sitter her med sine venner, så satt de rett over for andre, pratet sammen, akkurat som vi gjør nå, sa han til meg. Ja. Men når da hans far kom inn i rommet, så ville de lavere kastene, venner fra lavere kaster, sette seg da ned på gulvet, som seg hører og bør, for å sitte lavere enn han.
Ja vel. Så det var litt morsomt, for det var masse folk i gatene. Når jeg sto der med kamera og ville ta bilde, så stopper alle opp og lar seg avbilde. Alle sammen, plutselig bare Ja. en hel kø. Og her ser du... Er det så turistvant, altså, på et vis, eller? Nei, altså, sånn der, tvert imot, hadde de vært det, så ville de bare gått og latt som ingenting. Altså, Ja. her kom det mye da fra småbyer og sånt igjen da, som fylte gatene nå. Så det er mer sånn, nei, se en turist. Noe så sjeldent. Ja, eller mer at det blir litt sånn stas da, at jeg står der med kamera og skal ta bilder og sånt nå. Ja. Så de er nok ikke så fryktelig vant til turister. Mm. Og generelt så er India og India så stor, inderne så mange, at selv om det er mange som reiser der, så blir turistene få. Så jeg mener relativt sett. Her sitter vi og spiller da, med slanger. Og det er vel mest en turistgreie egentlig. Altså, du tar bilder av dem og så betaler for det. Her er noen turbankledde menn. Ja. Og her var et bilde som jeg synes var et fint motiv. En turban, det er kun sånn solbeskyttes. Ja, det er en solbeskytter, men det har også en betydning med fargene der. Altså, ja, det er det, ja. Hva slags gruppe du tilhører, og om du er ja, alder, ansiennitet og sånt noe. Ja. Her står da, prøvde jeg å ta bilder av disse damene bak et gjerde, som var et fint motiv, men så fløy han linselusen, hoppet rundt der, og ble aldri kvitt han. Disse damer, i sine fine bekledninger. Ja. Da kommer det da en flokk ut fra ørkenen, som skal inn, de skal da bade seg i innsjøen. Ja. Og her også står jeg der med kamera, så stopper hele gjengen opp. Og lar seg avbilde. Du føler at du har stor makt? Du kan stoppe en hel folkevandring. Folkevandring, ja. Det var til det. Med kamera. Her ser du at det er noe tivoli sånn i bakgrunnen. Og det var da i forbindelse med kamelkjøp og salger, så har de tivoli og sirkus og forskjellige kulturelle innslag. Ja. Så at det også blir en kulturfestival. Her ser du da alle kamelene. Fikk du ri på noen kamel selv nå, eller? Ikke i den anledningen, men siden. På ja. Kamel, så var det kamelsafari. Her sitter Giri og skåler i chai te. Te med melk i. Sånn der kafé-olé-opplegg? Eller te-olé? Ja, te-olé, ja. Rett noe sletten. Her, kamelene. Ja. Mange. Så var det en del sånne arrangementer da. Kamelløp, for eksempel. Mm. Og der fikk jeg meg en venn da, i publikum. Han, ja, ble sittende og kommuniserer med han på tegnspråk. Ja, vel? Han skjønte ikke engelsk. Nei. Men kamerat var han. Så, og her er vi på hesteløp. Ja. Jeg ser et fint bilde av damene. De fargerike draktene. Jeg satt i avskilt av damer og menn. Nei, i festivaler så... Eller de satt litt sånn hulter i bulter, men damene sitter jo gjerne sammen. Jaha, ugifte kanskje? Ja, i hvert fall. Ja. Så ja, særlig blant ugifte, ja, så er de veldig separert i India. Mm. Så guttene går rundt i klynger, og jentene ser man ikke stort til. De må i stort sett holde seg... Ja, de går rundt på gaten, men altså det er mest i festivaler så kan jenter og damer da gå fritt rundt i byen. Ja. Til en forveksling, eller av, til avveksling. Så ellers er det mest menn og gutter man ser og kommer over. Ja. Nei, det er jo også damer i bybildet selvfølgelig, men de er veldig sånn tilbaketrukket, og du snakker jo aldri med dem. Nei. Det er ikke så tildekket disse her da, som muslimene. Nei. Men det er jo også muslimer i India. Ja. Det er tillegg. Publikumsbildet. Det er noen forskjellige styr og leven rundt festivalen. Her er en dame som danser. Samler seg med en gang masse mennesker rundt og ser på. Ja, så var det sorte kameler som ble vist frem på denne opplegget her, eller? Ja, så det, alt dreide seg jo, eller alt var jo rundt kamelene, liksom. Det var det hesteløpet, ja. Men her for eksempel er det da en som driver og shower med kamelen sin, eller om det er hesten sin. Og da kommer en svær ring med mennesker rundt med en gang og står og ser på. Ja. Og hun danser, ja, med han fløytespilleren. Eller mann som spiller fløyte. Mm. Og når hun var ferdig så kom hun faktisk opp blant publikum og opp til Giri og begynte å kreve penger av henne for danseoppvisningen. Men det fikk hun ikke.
Bare noen forskjellige folk og fe. Her er Pandy, en indisk bankmann, som tok oss med opp på Hilltop-tempelet. Mm. Hvor, ja, det var et sånn religiøst tempel. Eller det var da et tempel i byen som hvor det bar en gud, en mannlig gud, mm. som var representert ved noen figurer. Og han hadde vært gift, og så ble han gift igjen. Mm. På første kone ble da sjalu og slo seg ned i dette Hilltop-tempelet. Mm. Og der er det en figur som representerer henne. Og hvis man gikk opp dit på akkurat denne spesielle dagen, ydmyk og forsiktig i forhold til denne sjalu og sinte kvinnen, mm. så ville man få hell og lykke. Så da så du at de trådde veldig varsomt rundt der inne. Yes. Og det var mange som var oppe og besøkte. Og så er vi fortsatt i staden Rajasthan. Vi drar videre til Jalsamer. Mm. Og her ser du Jalsamer Fort. Mm. Inni Jalsamer Fort så... Så ligger en del av byen, da sentrert innen muren, mm. og vi bodde da innenfor, eller i selve bymuren bodde vi, yeah. som et Deepak Guesthouse. Hm. Spilig. Mm. Sreborgen igjen, skikkelig sandslott. Ja. Her sitter vi på taket da, av muren, eller av vårt Deepak Guesthouse. Og der ser du kjøkkenet med far og sønn, nyåpnet, mm. som lagde god mat. Mhm. Jeg treffer en av noen nye folk her da. Ja, her treffer vi noen engelske og en australier. Ja. Og noen flere som vi siden drar på kamel safari med. Dette er Gio rundt Jalsamer. Her er det noen bygninger i sandsten. Som er etter gammel modell. Og masse flotte utskjæringer. Hm. Sandsten? Ja, en type sandsten. Det er vel mer kompakt. Enn den sandstenen du tenker på. Det må være så kompakt at det holder seg, da. Ja. Ikke raser sammen. Mm. Og her dro vi... Vi kunne arrangere kamelsafari derfra. Vi ville på kameltur, da. Mm. Men så fikk vi vite at det kunne være mer spennende å gjøre det fra en leirhyttelandsby, mm. som er Kuri, og som lå utenfor der. Mm. Og på et sånt sted så vil jo alle gjestehus og hoteller og sånt, de arrangerer kameltur. Så hvis du bor på et sånt sted, så må du ikke nevne at du har tenkt deg ut til Kuri. Ja. For det er upopulært. De vil helst at de skal selge tur til deg. Så hvis du ikke vil arrangere safari gjennom dem, så kan du risikere i verste fall at de ikke vil ha deg der. Ja. For det er på safari nå at de tjener de største pengene. Ja. Så da tjener de med på å få inn noen gjester som vil arrangere kamelsafari gjennom dem. Altså, Kuri, var det en by? Det var bare en bitteliten leirhytte i landsby. Ja. Og så leser vi da i vår reisehåndbok at byens overhode heter Mr. Singh. Uh-huh. Og han møter da gjerne opp på busshållplassen for å se om det kommer noen turister ut. Uh-huh. Og så vil han følge dere inn til sitt sted da. Uh-huh. Og han har det eneste hotell i byen som er sånne små leirhytter du kan bo i. Uh-huh. Og så får man et måltid mat. Og så hvis han finner ut at han ikke liker dere, uh-huh. så blir man da satt på bussen tilbake til Jalsamer igjen. Første uh-huh. buss. Hvis det går greit, så kan man bare arrangere kamel safari gjennom han. Mm. Og her ser du Mr. Singh. Jaha. Vårt første måltid. Hva likte ikke dere? Ja, vi ble i hvert fall ikke satt på bussen igjen. Så her sitter da gjengen som vi var. Mm. En amerikaner, en australier og noen engelske. Og en kanadier. Foran bungalowen som vi bodde i. Giri og jeg. Her er damer som er ute fra landsbyen. Med krokkel på hodet. Og her har vi da... Her får jeg med en turban surret på hodet. Ja. Og her rider vi da sted på safari. Ja. Kamelene drikker... Fyller seg med vann. Her er jeg da. Og min kamelfører. Og ja, du hadde egen kamelfører også, ja, akkurat. Ja da. Jeg ser at de hadde sånn pinne gjennom nesen, som er en del av styresystemet. Og her sitter hun da, fra Canada, Maggie. Mm-hmm. Og han, føreren hennes, hadde stert litt klåfingret oh. med henne. Så det endte med at vi byttet, da. Så jeg fikk han. Ja. Det var ikke noe problem lenger. Så du tørte å si frem sånt, ja? Hva? Ja, for hun var ganske plaget av det. Mm. Så det var litt problematisk for henne. Ja. Her lunsjer vi i skyggen av et tre.
Det er en hund som fulgte etter oss og var med på turen. Mm. Jeg sitter og lager mat da. De bakte fra scratch med mel og sånt nå. Mm. Og kjevlet ut og stekte på bålet. Og lagde ris. Mm. Ris og med serverte og dere. Grønnsaker. Og serverte også, ja. Hvor mange var dere som turister her? Vi var 1, 2, 3, 4, 5, ja, det var, 6, 7. Det var den 7, gjengen det her, ja. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ja. Ja. En natt under åpen himmel. Mm. Der samler de da noen tørre kvister til å lage bål og mat. Mm. Der sitter jeg på min kamel. Nå har jeg fått min nye kamel før. Han klåfingret. Mm. Giri som sitter og hviler på sin kamel. Jeg ser sanddyner. Mm. Her sitter vi og får lunsj igjen da, andre dagen. Mm. Da måtte jeg med å lage figurer av sand. Sånn kompakt sand som jeg lagde til figurer. Fine. Så det var artig, vet du. Ja. Yeah. Her sitter vi på vei på buss tilbake til Jarlsamer. Ja. Kamel Safarina over. Ja. Uber. Fra Jarlsamer så dro vi til Udaipur. Og vi har fortsatt i staten Rajasthan. Skal vi må titte på kartet. Ja, det fant jeg Udaipur. Der er vi nå. Ja. Og vi dro dit sammen med Maggie, som vi var litt kjent med på safarien. Mm. Jeg så litt fra byen da. Menn i byen. Og gjennom Maggie ble vi kjent med... Dognkaderen? Mm. Ja. Ble vi kjent med disse to, som vi også hadde truffet så vidt tidligere i Al-Shamir. Det er et israelsk par. Mm. Kobe og Dolly. Og med dem så dro vi ut på dette Lake Palace. Yes. I Lake Piccola. Der kommer et slott som ligger på en øy. Som du ser så dekker det øynene, så det ser ut som det ligger og flyter på vannet. Ja. Og det slottet er i dag gjort opp til luksushotell. Så vi skjeit ut en kveld og ble kjørt ut dit og hadde middag. Mm. Buffet, og vi spiste så mye vi ville. Her dro vi ut på Nehru Park, en liten øy i en annen lake. Mm. Lake Piccola. Det var også med sammen med Kobe og Dolly. Mm. Her ser vi på danseshow. Mhm. Og her har vi funnet da, ute med på... Med sånne lokale danser? Ja. Og her er vi ute på... Dette er når vi var ute på Lake Palace og spiste. Mm. Så fant vi Hindustan Times. Og vi leser... No, we won't against the EU, ja. Mm. Så da får vi vite hvordan det gikk. Med stemmingen vår. For jeg ser litt trist ut da, vet du. Og fra Udaipur... Så dro vi da i følge med Kobe og Dolly til Bombay, ja. Så da hadde vi Udaipur der. Var det noe araber, eller var det jøder? Jøder. Ja. Til Bombay, slik. Mm. Nettopp. På ja, det er en stor by. Det er en stor by, og det er Indias mest moderne by. Mm. Og særlig med Delhi frist i minnet, så synes vi var tilbake til en ren amerikansk by, synes vi nesten. Selv om den er jo også... Den ser jo ikke så amerikansk ut, da. Nei, men vi følte at vi var tilbake i... Altså, sånn relativt sett, da følte vi oss tilbake i en skikkelig verdensby. Mm-hmm. Eller stor by. Ja, sånn som Delhi? Hva? Sånn som Delhi var, eller motsetning til Delhi? Nei, motsetning til Delhi. Ja, akkurat. Vi var tilbake til det moderne samfunnet, følte vi. Mm. Selv om det er jo ikke på langt ned av det. Der er vi på hotellet vårt, med Kobe, Dolly og hotellmanager. Ja. Valley's Hotel. Her ser du da litt av bybildet. Mm. Tekser og dobbeltdekker. Ligger en hund. Og i landet innenfor Bombay, det er så lite at du ser ikke på kartet. Men der finnes Ellora og Ajanta, som er kjent for sine huler og templer som er hogget rett ut av fjellet. Mm. Så alt dette er bare hogget til i fjellet. Mm. Og det mest fantastiske tempelet heter Kailash-tempelet. Mm. Ser du det? Det er bare hogget ut av fjellet. Kailasa? Mm. Mm-hmm. Så kan du se litt mer detaljer. Det godeste. Alt dette er bare i ett stykke. Mm. Ser du små mennesker der nede? Og en plass, ikke sant? Plass med denne her. En sånn obelix. Mm. Og noen svære elefanter sto der i stein. Mm. Alt er bare da... Det er helt utrolig. Mm. Og gutt, all mulig sånn krimskroms. Mm.
spir og figurer. Og det var det, altså hus og sånn som man da hogget ut oss inni. Rom inni og alt mulig rart. Var det sånn myk stein da, som det var lett å hogge i? Nei, det var ikke noe mykere enn vanlig fjell egentlig. Hardt fjell. Så det tatt sine år. Dette er hulen i, dette var Ellora. Dette er hulen i Ajanta. Og de er mest kjent for sine veggmalerier. Her. Og du har jo noen tilstående på Gran Canaria. Mm. Du er kanskje heldig her nå å regne. Akkurat. Det er meg sittende på en Buddha. Det var kanskje ikke så pent gjort. No. Og her dro vi fra Ellora Ajanta, så dro vi til Calcutta. Og det blir en slik tur på kartet. Bombay her, Calcutta der. Så det var 34 timer med tog. Calcutta som en storby, mye fattigere by enn Bombay. På toget traff vi han her, som heter Pirja. Og han, vi fikk visitkortet hans hvor det står Freedom Fighter. Han kjempet da mot britene. Og i 42 så hadde han sittet i fengsel, samme fengsel som Gandhi. Og der satt han sammen med kaptein Thoresen fra Norway. Som Thoresen satt inne for han hadde slått med en britisk offiser. Det var Pirja. Her ser du da typen rikshaw, sånn der løperikshaw, som de har i Calcutta, for det har jeg ikke hatt råd til å oppdatere. Bare bybilder fra Calcutta. Her sitter en og tegner Jesus på veien. Han har manglet ben, ser du. Her ser du en hellig mann da, som har samlet på alt håret sitt. Oi! Og skjegget sitt. Og sånn står de og vasker seg i gaten om morgenen, rundt en sånn der pumpe. Dette er Victoria Memorial. Det er britenes museum over sin storhetstid i India. Svær fet statue av Victoria, dronning Victoria. Så de prøvde på en måte å lage sin, de ville gjerne overgå Taj Mahal og sånt da. Men det fikk de jo ikke til. Her er vi, har vi truffet engelske Damien og Steve. Damien og Steve. Og vi er i Botanisk Havet, hvor vi ser på The Great Banyan Tree. Hva er den største banyan tree? Vi stod stillet inn og løp hvor det var. Banyan, ja. Men alt, dette er som ser ut som en liten sko, ja, altså et tre, som henger sammen på denne måten. Det er en kjerne, det er en hoveddel, altså. Er det et tre? Ja. Nei. For du ser her, det slår grener ut, og så står det stammer ned fra grenene igjen, som slags røtter, sånne luftrøtter. Så det ser ut som skog, men alt hører sammen. Det er samme gener. Det er ikke så galt det. Her sitter jeg da på en løperikshow. Med fløyte. Her ser du en morsom geit. Godeste. Med lange ører. Ja. Her er da Moder Teresas mission. Og der var vi på morgengudstjeneste og så selveste Moder Teresa. Åh, hun var der, ja. Aha. Da er vi ferdig med India og Nepal, for fra Calcutta så flyr vi da til Bangkok, sammen med engelske Damien og Steve. Der hadde vi tenkt oss raskt videre til Nord-Vietnam, men på grunn av noe problem med å få billetter vi hadde bestilt og sånt, så ble vi da 5 dager i Bangkok. Her ser du en artig fargerik mann i gata. Fra Bangkok fløy vi til Nord-Vietnam. Så Bangkok er hovedstaden i Thailand, egentlig? Ja. Ja, da har vi kartet. Har vi kartet. Men da gjelder det å finne et annet et. Her for eksempel, ja. Det er helt ypperlig. Her har vi Thailand. Bangkok, ja. Så nå var det bare mellomlanding, rett og slett. I Bangkok, ja. Ja. Ja, riktig. På vei fra Calcutta til Hanoi i Vietnam. Ja. Men så ble det noen dager der da, på grunn av problemer med billetter. Nei. Hanoi er Vietnams hovedstad. Her ser du trafikken, som er stort sett mopeder og sykler. Legger store avgifter på biler for å unngå sånn Bangkok-trafikk. Her ser du en innsjø med et lite tempel midt i Hanoi. Og her er vi på Water Puppet Show.
Det er en Vietnam-spesialitet. Han sitter bak forhenget her med noen lange stenger med dukker på. Og så kan de da ved hjelp av noen finurlige greier styre, finstyre disse dukkene. Water puppet sjanger. Bare salg, blomster, dame. Fra Hanoi så dro vi litt nordover til Halong Bay. Så vi ser hvor ble det av Vietnam da. Hanoi opp til, ja, området Haiphong her. Ligger Halong Bay. Det er helt mot grensen til Kina. Og der var vi på båttur blant disse karakteristiske fjelltoppene. Eller øyene som stikker opp av vannet sånn. Så da leide vi en båt sammen med to nederlandske jenter. Og var på dagstur da, 7 timer. Her ser du, de fleste øyene hadde, eller mange av dem hadde grotter og huler. Så da stoppet vi og gikk inn og tittet. Det er hull rett under en øy. Her kommer noen en dame og noen barn og skal selge mat. Liten ape. Halong Bay. Her ser du, det er populært med disse hattene. Stort sett damene bruker de trekantede, koniske hattene. En typisk robåt, da står de og ror. Mer registrering for meg. Var det det da? Ja. Ja, visst. Fra Halong Bay dro vi tilbake til Hanoi. Fra Hanoi fløy vi over halve Vietnam til Da Nang. Og da dro vi rett videre til Hoi An, som ligger litt grann sør for Da Nang. Nå er vi da kommet til 21.12., hvor vi ankommer Hoi An. Og der er vi til 26.12., altså over jula. Og det var et bra sted, for der var det katolikker og protestanter, så vi fikk en litt familiær jul da. Hvor vi hadde juletrær og julepynt på restaurantene. En fin el. Ja, var det generelt for hele Vietnam, eller var det akkurat der? Det var særlig der. Og her renner en elv gjennom byen. Og vi gjerne spiste frokost og sånn om morgenen ved elven her. Hvordan var forholdet her i forhold til India? Det er mer... Vietnam, generelt. Altså, føler han etter litt mer tilbake i... Altså, det var veldig spesielt, men litt mer tilbake i virkeligheten. I virkeligheten? Ja, eller altså i vår virkelighet da. Ja. India blir det mest spesielle og annerledes. Ja. Vietnam, der er det, føler jeg litt mer som en del av en kjent verden igjen. Men, det er jo litt rart å tenke på at India var jo kolonisert av britene. Vel, altså, det skal ikke sammenligne Vietnam med Norge da. Men altså, nei. Det var litt mer sånn... ja, hva skal jeg si, litt... ja, det var mye det at det var litt mer ferie. Det er litt mer som syden. Eller altså hele da, Vietnam og Thailand. Det ser mer renslig ut, liksom. Ja, det føles som at det var litt friskere. Litt friskere. Men var det forskjell på Nord- og Sør-Vietnam, da? Ja, i Nord-Vietnam så sier man at menneskene er litt mer tilbakeholdende, litt mer innadvente. Og preget av et strengt kommunistisk styre. Mens de er litt mer outgoing i Saigon i sør. Og så er det jo et kaldt forhold da, mellom nord og sør. Fortsatt. Men de har jo på en måte latt krigen bak seg ved at de har åpnet noen landet. Så det kom jo til med amerikanske turister som var og kriget der under krigen. Og vietnamesere som flyktet da, til Amerika etter krigen. Vender tilbake for første gang på mange år. Og treffer en familie og sånt nå. Men i Saigon i sør så har de da mange som lever på gata og som er rettsløse. Fordi foreldrene eller besteforeldrene kjempet mot kommunismen. Så det er jo en del sånne ting som henger igjen da. Ser du risåker, marked, marsked. Sitter en vietnameser og rider på en okse. Og her for 7 kroner i timen blir det rodd rundt på elven. Og disse søteste unge pikene. Steg. Elvetur. Kjørt blant annet forbi et båtbyggeri. Ja, det er ikke disse områdene her disse søte damene egentlig bor da, i verden. Jo, det er det. Det er det. Vet man jo spesielt Thailand kanskje. Disse. Veldig populært å få seg kone i hele Thailand. Ja, Thailand er jo kjent for også prostitusjon da.
Så damene der har jo problemer med nesten et stempel. Altså selv de som ikke er prostituerte. Og at man tenker at thailandske damer er billige, liksom. Men jeg synes de søteste damene jeg så på turen, det var i Vietnam. Her er forskjellig. Her er Lan, en reiseguide vi blir kjent med. Et par som vi leide sykler og mopeder av. Liten restaurantgutt. Restaurantgutt? Ja. Sønn til innehaveren eller noe? Ja, han drev og servert litt og sånn da. En restaurant hvor vi blir, familierestaurant hvor vi blir kjent med familien. Og der ble vi da invitert på gratis julelunch. Ja, gratis også, ja. Men så var vi der og spiste middag sin på kvelden da. Så var det våknet. Skikkelig. Her har vi truffet noen svensker og, eller noen nordmenn og en svenske som vi feirer jul med. Her er ingen norske flagg som jeg har fått tilsendt Elsprit. Ja. Og her har vi maskotten min som jeg har fått fra Elsprit, Minipelli. Og spillende julekort da, som Giri og jeg fikk fra våre mødre. Spillende julekort, det er ikke. Ja, sånn julekort som spiller julesanger. Det vil åpne, ja. Og så var det veldig opptatt av fyrverkeri da, på julaften. Ja. Barna og sånt nå, så da fikk jeg tenne på en lang strimmel. Etter restauranten. Det var masse kinaputter. Ja. Mopedtur til Marble Mountain, Marmorfjellet. Det er stilig. Her er det, dette er en hule hvor, hvor det var mange, holdt i en del kvinnetropper under krigen. Og det hullet som du ser her, som kommer lyset inn igjen, det er da bombehull fra bomber sluppet fra amerikanske helikopter. Leide mopeder da. Så ganske moderne ut av det der. Ja da. Uten, det var, uten det, hjelm. Ja, ja. De hadde ikke hjelmer der. Det er faktisk en 100 kubikker. Er det? Så det er lov til å kjøre det, altså? Ja. Jeg vet ikke det. Jo, i Vietnam så hadde vi kanskje lov til å kjøre det. I Indonesia tror vi kjørte ulovlig. Dette er altså Marble Mountain. Giri med China Beach i bakgrunnen. Sitter og morer seg. Du ser, det var jo voldsomt til utsmykning av kunst. Og ja. Hargerike hus med... De hadde en del fine templer og sånt, men det er også mye som har forsvunnet under krigen, som ble ødelagt. Ja. Derfor er det generelt ganske nytt. Relativt lite å se da, av sånne bygg og severdigheter. Ja, veldig mye nytt kanskje, som kan bygges opp igjen etter krigen. Ja, det er nok en del restaurert og sånt. Jeg ser du syklone, det er Vietnams sykkeltaxi, selv som du sitter i rullestol. Det er meg på stranda julaften. Ja, ja. Med ananas og kola. Ja, hvordan gjorde dere julaften da? Da gjorde vi det... Førte vi sang til hverandre, ferdig med det? Nei, det, vi gjorde det på den måten som vi så her. Julelunch, julemiddag. Ja, ok. Med en del andre norske. Vi kjøpte presanger til hverandre også, ja. Ja. Så det ble litt feiring. Feiring og moro. Ja. Festet. Fra Hoi An dro vi litt nordover igjen til Hue. Der er Da Nang, der er Hanoi. Her er vi sør. Så der er Hue. Midt i Hue. Jeg her ser meg på, eller jeg tester ut en syklo. Syklo-sjåføren får slapp av. Her hit dro vi da med to fra de vi spiste julemiddag med. Det er Cecilie og Cecilie og Irene. Så vi var bare et par dager i Hue. Og da dro vi på båttur med disse jentene. På parfymeelva. Parfymeelva? Det vokser noen planter som de lager parfyme av røttene. Og de røttene strekker seg veldig ut. Så ikke dragebåter, ja? Ja. Og tempelet har sett en liten munkegutt. Med spesiell frisyrer. Fra Hue dro vi til Da Nang igjen. Skal vi se. Hue, Da Nang. Og så til Nha Trang. Nha Dang og Nha Trang. Hue. Hue. Nha Trang, som har blant annet mest populære strander i Vietnam. Nå er vi nærmer oss da sørspissen, eller mellom midten og sør. Her er vi rundt på en tur med syklo, se forskjellige ting, rundt mot Trang. Hvordan var det buksa? Nå, Trang. Nå, Trang, ja. Her er et sånt fiskenett som han sitter og sveiver ned i vannet og heiser opp igjen. Mot til da med fisk. Barn leker. Her er tien. Jeg traff han en kveld, jeg gikk forbi, og så satt han sånn og inviterte meg på et glass med risbrennevin.
Og så ble vi sittende og drikke litt. Og vi kommuniserte mest av tegnspråk, for han snakket ikke noe engelsk. Så ble vi kjent med familien, kona og barna og moren, og de hadde da en liten, den lille fortauskaféen. Hvordan visste du at det var risbrennevin? Nei, det lærte jeg etter hvert da. Han forklarte meg det på en måte. Ja. Så ja, det var der han satt da, på denne lille fortauskaféen som de hadde. Ja. Og vi var der ofte og spiste og sånt noe. Og hadde det hyggelig. Men det endte jo da med at vi fikk en lapp som var skrevet på engelsk, som noen hadde skrevet for dem. Hvor de ba oss om hjelp med penger for hun kona skulle opereres. Jo. Så det var vel mye av motivasjonen for at de var så hyggelige å ha med å gjøre. Akkurat. Eller de var vel hyggelige, men altså pengene var en viktig del av gamet der, tror jeg. Jeg ga dem noen penger da? Ja, vi ga dem litt. Sånn litt. Ja, for dem så var det ganske mye. For dem så tror jeg rent ut at det var nærmere en månedslønn. Men, nei, halv månedslønn. Her er vi kommet på strandet i Natran. Jeg sitter og har litt forskjellig liv fra stranda. Barn. Mange barn i et tre. Jeg har giret fått seg hatt, ser du. Står sammen med andre. Det var det bare damene som gikk på sånn hatt, sa du? Ja, stort sett. Hvorfor det? Var det sånn tradisjon? Eller? Jeg vet ikke hvorfor. Men det var mest damer vi så, rett og slett. Altså, det er 70% damer i Vietnam. Åh? På grunn av krigen. Åh, ja, sånn, ja. Og så var det nå en gang en dame hatt, ja. Mer eller mindre. Her sitter en gjeng jeg har blitt kjent med gjennom han tiden. Her ser du et typisk tiggerteam, hvor da en blind voksen og et lite barn som leder den voksne rundt og holder hånden. Så tigger de i fellesskap. Her er vi på nyttårsaften. Nyttårsaften 94-95. Så er vi på restaurant og som bar nede ved sjøen når klokken nærmer seg 12. Gå ut på stranden og se på fyrverkeri. Og her da slutter det med narspill. Med alle hullboksene på gulvet. Det er på et sånn turistbyrå faktisk. Og en del av disse unge menneskene, de jobber der. Og de var da svært spandable, og vi fikk sitte der og drikke øl gratis. Så det var hyggelig. Her er Gyri ute og svømmer. Vi er på båttur. Det er arrangert gjennom dette turistbyrået. Så fikk vi mat der på båten og dro i land på en strand og spiste frukt. Og så oss om. Og her ser vi kjøre sånne små kurvbåter som frakter oss i land, sitter jeg. Det så ikke mye tett ut. Nei, men de var det. De var det en gang. Fra Hunna Trang dro vi til Ho Chi Minh. Som jeg fant helt av det. Her, Saigon. Ja. Det heter i dag Ho Chi Minh. Ja. Men det er da navnet på en kommunisthelt fra nord. Ja. Så selv så velger du da gjerne å kalle byen sin for Saigon. Her ser du en viftecellepike. Mange barn som gikk rundt og så til vifter og postkort og bøker og alt mulig. Så kommer de da rundt på restaurantene og maser litt. Hun er jo ganske trivelig. Her ser du en tigger uten ben, krigsskadet antageligvis, som har fått seg en rullematte, som han trekker seg frem på. Sykkeltur i Chinatown, Saigons Chinatown, kalt Kolon distrikt. Sykler Giri med fin hatt. Sykler jeg. Melonstabel. Så her er det sett av fra Museum of American War Crimes. Hvor det er da masse bilder av amerikanere som står med døde vietnamesere og vietnamesere holder i hendene og forskjellig sånn mindre gunstig. Tiggerjente. Her er det da unge jenter. De driver og lærer seg mye engelsk i Vietnam nå. Oppfordres til det av myndighetene. Så her er det to jenter som kom bort og lurte på om de kunne få practice. Praktiserer engelsk. Satt jeg og pratet med dem en time. Da var det jeg ble kjent med hun også, for hun fløy rundt og sprutte vann på meg og lugget meg og kløp meg. Så jeg er rabagast. Hun var ganske artig. Spanerte kokosnøtter på henne noen ganger siden. Her er noen jenter, lærerinner, som vi har blitt kjent med, som inviterer oss på en meget god vietnamsk middag. Her er vi en kirke. Jeg ser det godt ut også. Veldig mye sånn rart samlet på et fat. Nettopp.
Og til og med flere fat med forskjellig rart. Mm. Små sauer. Her en liten kirke. Gloria in excelsis Deo. Mm. Dragedans i Saigon. Mm. Nei, i Chinatown. Kodai-tempelet er også en sånn der relativt ung religion. Mm. Laget sammen av mye forskjellig rart. Som du ser, tempelet er veldig sånn, ja, Disney World-lignende da. Med sånn der svær klode opp, alt der med et øye på. De gamle religiøse menn der har øye på hattene sine. Og det er tre menn som er viktige, som de har spirituell kontakt med, mener de. Mm-hmm. Og en av dem er Victor Hugo, fransk forfatter. Oh. De to andre husker jeg ikke hvem er. Men det er ganske sprøtt det hele. Så er det sånn... Er det en spesiell religion det her? Mm. Kadaismen. Ja. Og så har de sånne søyler her med drager på. Mm. Mye rart. Mm. Dette er Kuchi-tunnelene. Det er altså disse to tingene er da ting som vi ser på en liten busstur, dagstur fra Saigon. Mm. Det var vietnamesernes, nordvietnamesernes et av deres sterke kort under krigen da. Jaha. At de har et tunnelsystem. 3 meter under bakken går det tunneller, og 10 meter under bakken. Mm. Lange, mange. Mm. Og de hadde kjøkken, og de hadde møterom og sånn, alt under bakken. Mm. Og så hadde de feller, hvis det kom en vietnameser inn, som de selv visste hvor var da. Mm. Sånn med løv oppå, vet du. Mm-hmm. Og spidd ned i. Og så hadde de også innsnevringer i gangene, iblant, for fete amerikanere, eller altså da, mm. Så at ikke de skulle komme igjennom. Og vi fikk da prøve å gå gjennom disse, og de er utvidet for turistene, mm-hmm. De tunnelene her. Så opprinnelig så er det enda mindre. Å oh, nei. Og det var ganske varm og klaustrofobisk. Ja, tenk tur. Ja, nei, ikke så varm, men ja, jo, det ble litt svett, og det var helt mørkt, ikke sant? Mm. Og noen foran deg, noen bak deg. Mm. Så det var litt av en tur. Så dro vi da, og da dro vi hver for oss en liten stund. Mm. Individuelt i Mekong-delta, helt sør. Mm. Så er jeg da på en 2-dagers tur. Hvor... besøkte hattmakeri. Ja. Det er som blomster. Ja. Og så er det sånn tofu-kokeri. De lager noe tofu og sånn matrett. Jaha. Risforvelleri. Matteveveri. Ja. Så to små botten. Barn. Marked. Her sitter her og hadde de kyllinger og andunger. Fugler. Lever dem. Ja da. Ja. Her sitter hun og selger noe rød frukt. Mm. Og han selger slangevin. Slangevin, ja. Det er da vin som, hvor de legger slanger oppi. Herlig. Som da ligger og trekker. Når man blir sterk og drikker slangevin. Vi smakte på det. Ja, hva smakte? Nei, jeg smakte bare vin. Her er vi på elvetur. Da stod det masse barn oppover og ropte og høyt og vinket. Mm. Langs bredden. Barna. Her er floating market. Da driver de og selger alt mulig rart til hverandre fra båtene. Mm. Altså floating market. Mm. Så tok vi fly fra Saigon. For vi dro fra Mekong-delta opp til Saigon igjen. Mm. Og så fløy vi til Singapore. Som vi har der. Ja. Som før var en del av Malaysia. Mm. Som nå er separat. Og der var vi bare noen dager. Prisen er jo stygge igjen. Eller nesten norske. Ja. Så det er fryktelig dyrt i forhold til resten av Asia. Mm. Med et striglet by hvor du betaler bøter for å spytte på gaten og røyke i heisen. Og du kan betale opp til mange tusen kroner bare for å spytte eller hive søppel på gata. Ja. Så det er spesielt. Ja, det er tyggegummi er forbudt. Tyggegummi? Ja. Oi. Det er forbudt. Det ser slikt ut eller noe. Ja, eller så for det du kan finne på hiven på gata etterpå, sikkert. Ja, sånn. Her er vi på Raffles Hotel, da, hvor Giri hadde lært at man burde gå hvis man var i Singapore. Jaha. Det er liksom det eksklusive møtestedet. Ja vel. Så skulle man helst ha vært og tatt en drink på Raffles Hotel. Ja vel. Så gjorde vi sammen med engelske Nick og svensk-syriske Ripsi. Svensk-syriske. Vi er nå fortsatt i Singapore. Ja. Her på taubanetur fra World Trade Center til Sentosa. Mm. Øyen Sentosa. Fra Singapore dro vi til Indonesia. Først til Jakarta, som ikke har noen bilder her. Det er jo stedet ikke stort. Mm.
Dette er Yogyakarta, midt på Indonesia. Noen damer, eller en liten musikkgruppe som er inne og spiller på en restaurant. Her ser du da deres syklår, gjerne med fine malerier på. Fra Yogyakarta dro vi til Solo, også på Java. Her ser du en som selger durianfrukt. Det er marked. Hvordan var det i Indonesia i forhold til resten da? Det er jo populært. Det er fine strender og sånt nå. Og det er mer ja, de kan mindre engelsk igjen da enn Vietnam for eksempel. Og særlig enn India. Så det blir litt mer komplisert på den måten. Superman restaurant sitter jeg på her. Her sitter vi med. Var det noen rikere eller fattigere eller noen? India var det sånn det mest fattige, var det det? Ja, India og Nepal er veldig fattig. Vietnam er jo også fattig, men på en annen måte. Thailand, Singapore og Malaysia er ganske rike. Indonesia er vel litt fattigere igjen. Men relativt rikt. Eller altså, relativt. Her er Kjartan, som Gyri kjente adressen til gjennom en kamerat. Nordmann, gift med jamaikaner. Jamaikanerinne. De bodde på et meditasjonssenter her. Vi mediterte. Det er Indonesia fortsatt. Vi har kommet til Senggigi på Lombok. Vi dro altså fra Java. Java her. Det er hovedstaden, ikke? Ikke Java som er hovedstaden. Det er Jakarta er hovedstaden. Fra Java drar vi på Bali. Men Java er øya. Fra Bali drar vi på øya Lombok. Og nå er vi altså på Lombok. Fin strand, ser du. Senggigi. Ja, var det noen broer til seg øynene, eller var det stort som at det hele båt? Båt, ja. Det er ganske store, eller store avstander. Så rundt på stranda i Senggigi. Nå ser du i hvert fall pen kledd ut, liksom. Ja, da. Så, men moderne, jeg synes dyre klær. Det var litt opp og ned, men vi så aldri så mye fattigdom som vi visste at det var, hvis jeg mener. Det var ikke alltid så lett å se det. Mest i storbyer, når du ser da tigger og slum. Fra Lombok dro vi ut på Gili Travangan, en øy utenfor, som er ja, bare en bitteliten øy igjen da, hvor det er veldig bra med snorkling og fiskeliv og sånt. Så hestekjerre. Så er det bungalowen vår. Det er på kokosnøttslang. Og her, ja, stranda. Du bodde mest egen bungalow, altså. Ja. Ja, det kostet ikke mange kroner, det. Her har vi truffet et norsk par. Det andre norske her. Dette er Odin og Mr. Black. Indonesiske gutter. Så begynner å se litt mer australsk ut, her. Litt annet til australsk. Ja, det kan man si. De er kanskje litt australske trekkene, ja. Nå drar vi tilbake til Bali. Fra Gili Travangan, hvor vi bor her, Swastika Lodge. Monkey Forest. Så der er det aper, frittgående, ville sådanne, som er vant til at turisten har med seg bananer, slik som vi har her. Det blir bare populær. Mye gyre måter i natten. På Mont Bromo, der vi kommer tilbake til Java. Det var en vulkan, Mont Bromo-vulkanen. Det skal være fin å se i soloppgang, og det var det vi prøvde på her. Men det er ikke overskyet. Så det var ikke så veldig fint. Jakarta, der har vi bare ett bilde fra, og det er når vi ser på buginesiske Makassar-skånerter ved havna. Det var ellers ja. Så er det den byen, altså. Jakarta var ikke så spennende. Men det er en type storby. Og Malaysia er vi nå kommet til. Kuala Lumpur. Ja, så vi dro fra Jakarta med fly. Vi fløy fra Singapore til Jakarta. Og tilbake til Singapore nå. Og til Kuala Lumpur med buss. Kuala Lumpur ble treffet i denne familien. Han malayer, hun kineser. Og med sønn.
Så vi var på fornøyelsespark med dem. Her var vi da på karaoke. Eget lite rom hvor vi kan bestille drinker, og så sitter vi og sender av mikrofonen rundt og synger. Bare dere? Mhm. Nei! Så privat karaoke. Nei! Det var mange sånne rom da, avlukker. Ja. Man fikk seg et eget rom. Hva slags sanger var det de kunne? Var det Nei, de sang mye av han godeste, hva heter han, westernhelten? Elvis? Nei. Han, Kenny Rogers. Ja, ja. De jobbet, det var skyldes for blant annet at de jobbet på Kenny Rogers Woodfire Roasted Chicken. Okay. Her er vi med Gulla, venninne av Gyris mor. Gulla. På omvisning i da Mercedes og privatsjåfør. Mm-hmm. Mannen hennes jobber i Shell, høyt på strå. Mm. Her er vi på, i Chinatown i Kuala Lumpur. Mhm. Så dro vi gjennom hele Malaysia og til Thailand, ja. Til øyen Koh Samui, her, mm. Sør-Thailand, populær turistøy. Ja. Så er vi på stranda, det var bare en uke med soling og moro, mm. og Giri skulle snart hjem. Jeg var ikke stort sett moro og hele greia. Jo da, eller her ble det bare ren avslappning liksom. Jeg vet det. Her ser du Grandfather Rock i bakgrunnen. Grandfather Rock, ja. Du får se et nærbilde her. Grandfather Rock og Grandmother Rock. Åja, oh, jeg skjønner. Så. Her ser du norske Lasse og svenske Mats. Ja. Her ser du at Gyri får hjelp med desserten sin. Fra Koh Samui dro vi til Bangkok. Her er vi å se på Reclining Buddha. Liggende Buddha. Uh-huh. Og Grand Palace. Her ser du igjen da. Reclining Buddha. Mm. Nå er det tegnet. Jeg vil, ja. Gyri drar hjem. Og jeg drar videre til... Hjem? Ja. Men da hun hadde det kortere turen enn deg, altså. Ja, for da drar hun hjem for hun skal til Tyskland, mens jeg utsatte min billett, og ble lenger i Thailand. Hmm. Fordi vi hadde sett såpass lite, da. Bare Koh Samui og Bangkok. Ja. Og da drar jeg opp til nord, Chiang Mai. Mm. Fra... Ja, du... Bangkok her, og så ligger Chiang Mai der. Mm. Der bare tittet jeg på noen templer og sånt, en dag, eller to. Så dro jeg videre litt nord for Chiang Mai, til et sted som heter Pai. Det kan jeg ikke klare å finne på kartet her. Det ligger oppi der et sted. I Burma, da? Nei, altså på grensen til Burma. Ja, det blir her like før grensen, da. Og på Pai så dro jeg på trekking igjen, eller fotur i skogen, sammen med den gjengen her. Svensk, nei, norsk, svensk, australsk, engelske, og Garden Pot. Mm. Så da gikk vi 3 dager, 2 overnattinger. Ja, så det var samme opplegget som i Nepal? Ja, det kan du si. Vi sov, eller nei, nå var det litt annerledes, for nå sov vi og spiste i landsbyer, hvor han Pot-guiden lagde mat til oss da. Aha. Og de får sin lønn ved at han spanderer noe medisin og ting og tang på dem. Mm. Så vi da var gjerne i landsbyer hvor han kjente det. Hvem spanderer bensin på hvem? Nei, han spanderte medisin og sånt på landsbyfolk som huset oss da. Ja. Så det blir på en måte den som får de betalt. Jaha. Og vi betaler jo for den turen. Ja. Her er guiden vår. Sitter vi helst på en apekatt som var på en politistasjon. Barn i landsby. Her er bader i en fosskulp. Mm. Her ser du da, her er husesvi og pottlager mat til oss. Mm. Da sitter jeg og gynger i en gren. Mm-hmm. En rund gren. Dette er en landsby hvor vi bodde. Mm. Ser vi ut og går. Skogen. Mm-hmm. I landsbyen. Bål på kvelden. Det sitter en liten gutt og lager horn og bruker tannbørstefedralen mitt i horn. Her ser du guiden vår igjen og bestemor. Et av de stedene vi bodde. Og her er vi besøker en opiumsåker. Alle andre åker er brent og kuttet ned, men han er... Gårdeier har gitt en okse til politiet, så får han beholde åkeren.
Litt bestikkelse. Jeg er på huletur. Var det noen huler? I huleste. Her ser du av Lisu-stammen. Fine drakter. Da er vi tilbake etter tre dager og to netter til Pai. Jeg tok et bilde av sengen min med tøffe tog og Care Bears på. Du ble påspannert seng, ja? Ja, eller ikke påspannert, det er det gjestehuset hvor vi bor. Ja. Da leier vi der, og det er gjennom det at vi har arrangert og betalt en trekking også. Hvor han var guiden vår, da. Ja, for det var jo bare på disse trekkingene, eller den turen i Nepal, kanskje dere hadde soveposer? Der leide vi soveposer, ja. Leide soveposer, ja. Og hadde med oss på turen. Ja. Her sitter vi da, trekkinggjengen, og spiser middag sammen i Pai. Ja. På sykkeltur, blant annet i varme kilder. Ja. Og så dro jeg sammen med Su fra Australia. De andre dro sørover igjen, men vi dro til Tathong, oppe her et sted. Vi tok elvetur til Shanghai. Så dette er da Tathong, og her har vi noe sånn elvestamme. Båttur, elvetur fra Tathong til Shanghai. Med sånn båt. Som en lang kano, motorisert. Her er vi fremme i Shanghai. Tempel. Det er fremdeles da i Thailand, ja. Ja. Så skiller vi lag, Su og jeg. Og jeg drar til Koh Samet, som ligger rett utenfor Bangkok, ute i sjøen her. Og der var jeg da de siste dagene. Her sette jeg min bitte lille bungalow. Og da bare brunet jeg meg og slappet av før jeg skulle hjem. Det bodde du alene da, i en liten hytte. Ja. Her er med sånn felles resepsjon da, som har sånn hytte rundt omkring. Ja. Et hovedhus med noen restaurant og sånn. Suanna, en jente jeg ble kjent med, fra Bangkok. Katt, Suanna. Der er jeg hjemme igjen. I midten av mars. Ser du da sandalene mine etter et halvt års bruk? Akkurat. Rett før liming. Ser du, dagen etter at jeg har kommet hjem, så fikk jeg da julemiddag. På etterskudd. Med pinnekjøtt og pinnesær. Det var da jeg forstyrret deg midt i middagen, da. Ja, det kan stemme. Ja, nemlig. Vi kan klippe til snøen, ja. Så det var det. Ja, da ble det. Just like a fad. Var det artig, eller? Ja. Få se. Du får jo ikke samme inntrykk som du har i inntrykket. Nei. Skal jeg se, du skal bare inn på...